Kjøl, vet du hvor kondomeriet er? Ja, inn der og så opp i 3 eller 4. Ja, for jeg må ha meg en ny sånn her, for den er 23 cm, den virket jo faen ikke. Så litt på... Hva er trangest av de da? Det er stamina. Ja, de er veldig stram. Ja, den er den strammeste. Ja, så da kommer du med en gang da, holdt jeg på å si. Ja, altså det er fra person til person, men altså sånn, den her er den strammeste. Er det sånne vibrato-greier i, så gjør nei, at det... Nei, der er det melker, kan vibrato. Du si. Ja. Oh, ja, den er jo helt fantastisk. Den vibrerer. Oh, ja, ja. Og lager vakuum. Oh, ja, han suger inn det som er inne i... Ja. Hvor mye koster denne dildoen her? Det er... Nei, jeg bare køler. Hvor mye koster denne dildoen her? Det er...